Amen. Det er Norge, det er flagget vårt. Halleluja. Dette landet her, det blir frelst i Jesu navn. Mange skal bøye seg for Herren og få et nytt liv. Halleluja. En ny vind skal blåse over Norge. Halleluja. En åndsvind som skal feie over dette landet her. En skikkelig frisk vind fra himmelen. Halleluja. Og folk skal sannelig bli frelst. Folk skal få sine liv forandret til din glede. Halleluja. De skal sannelig få kjenne hva livet er. For Gud er god, og Gud elsker alle. Halleluja. Han lar det blåse sånn som dette her over i dette landet her. Halleluja. Det skal være jubel og glede i byene for Herren. Amen. Den allmektige. For hans ånd er kjærlighet og glede. Halleluja. Dette landet skal frydes av hva Herren har for noe. Amen. Jesus er god. Han elsker alle. Det skjer i år. Dette landet blir frelst. Amen. I Jesu navn. Glory to God. Halleluja. Halleluja. At de som er i mørket, de skal se lyset. Halleluja. De som er i fangenskap, de skal ut av fangenskap. For Herren er god. Han setter alle i frihet. Han vil ikke ha noen i fangenskap. Amen. Sånn er det. Satan setter folk i fangenskap, og han slipper de aldri fri. Men Jesus setter dem i frihet. Han elsker alle, forstår du. Han elsker deg også. Amen. Så la oss flagre slik i Norge. La oss flagre for Herren, som inntar dette landet her nå med ny vind, ny pust. Halleluja. Nytt liv, ny iver. Amen. Og kjenn hans kjærlighet. Kjenn at Herren han er god, for han elsker oss. I Jesu navn. Amen.